bestemor Hege og guddomtraven. Han oppdøde han, sa Stan. Bestemor tok meg på fanget, strøk meg over håret og fortalte eventyr fra da hun var lita. Lita jente på plassen Stutemyr oppe i Viddeskogen. Vi var så fattige, sa hestemor Hege, at jeg husker mor baka borkebrød til kvelds, slik at de ungene ikke skulle kjenne svolten gnaga i tarmene på nettene, sa hun og stirde meg i øynene, og samtidig tvers igjennom meg og langt, langt bakom meg. Det var en kald dag i januar, og hun tok smørbuten i kjøkkelskåpet og gikk ut og smurte smør under dørklinka, slik at sola skulle finne oss 14. februar, da sola årlig kom listende over åsen til Sandstad. Jeg må lokke litt på solkulla, sa bestemor Hege nå, så gebisse skrangler. Hun klemte guttungen hardt inntil seg og gret. Det er denne drømmen. Det er denne drømmen. Denne stadig tilbakevendende drømmen om barndommens rike, slik landet var under Alf Prøysen og Torbjørn Egners i regjeringstid. Det er denne drømmen, denne stadig tilbakevendende drømmen om å være trygg i sitt eget, om slitet og hverdagskjærleiken, og om det useilige lufta over en vogge. Det er denne drømmen, denne stadig tilbakevendende drømmen, når en held et nyfødt barn i armene. Takk.